Ja, Jens, er det den nye statsministeren som kommer nå? Det er for tidlig å si. Vi hadde 2 mål ved dette valget, og det ene var at Arbeiderpartiet skulle få kraftig framgang. Det har vi oppnådd. Det andre var at vi skulle få flertall for en flertallsregjering med Senterpartiet og SV. Det er indirekte. Man er født til en ting. Sånn, for eksempel du er født til å filme. Så skal man få lov til å begynne med det på en måte. For at da får man lov til å gjøre det man vil. Jeg vil bli popstjerne og TV-kjendis og sånn. Og det er mitt ønske. Nå nærmer vi oss kaia. Heia, pappa. Kommer du på besøk? Han pappa fisker. Han er fått til å fiske. Lille kaia, lille kaia, lille kaia vår. Han pappa jobber der i år. Eller om det kan i og for seg variere ut av hva som spiller krise. Men det er heller viktig å holde fast at det er regjeringens ansvar å standard. I begynnelsen. Jeg er sjefen, jeg bare jobber her. Bare kan ikke være med inn her da, hvis ikke du har noe fornuftig å si. Vi må gå bortover, Ja, fordi vi har doktoren klokka 2. Åh, fy faen. Ja, det er greit, men jeg tror jeg bare må ligge i 3 minutter her. Ja.
Arbeiderpartiet mister 5 prosentpoeng i en ny meningsmåling. Bare 25,8% av de som blir spurt sier at de vil stemme på AP. Partileder Jens Stoltenberg skjønner ikke hva som har skjedd. Da det litt om uka. Altså, i morgen det programkomiteen. Men jeg litt urolig for det programmet, for jeg har aldri fått jobbet nok med det. Så det på en måte et greit dokument, men det ikke mer enn det, altså. Det liksom tenkningen, det de politiske ideene som det litt blottet for, altså. Men du må finne en prosess som gjør at du får utløst den kreativiteten. Og du må finne ut hvilke personer du vil skal gjøre den jobben. Og da må vi rydde tid til det, og så må noen bli satt på det. Ok. Så det TV-debatt i morgen. Det ikke det? Jo. Det partilederne, minus Erna. Det blir trolig Jan Tore Sanner. Og det litt sånn ved inngangen til stortingsvalget. Men hvordan dagen i morgen? Altså, har vi tid til å sette noe tid til det? Det ikke så veldig mye på formiddagen, og så det da programkomiteen. Så jeg møter med Geir Liv klokka 12. Og så det ledermøte, gruppestyre, ledermøte og alt sånt. Så dagen borte i morgen også. På formiddagen. Men jeg trenger tid til å forberede meg litt i denne debatten. Men vi rett inne i et systemproblem. At det jo, men hva det vi gjør? Jeg skjønner ikke, vet du. Jeg har nesten brukt hele helgen på å sitte telefoner med liksom Carl I. Hagen, med Kristian Halvorsen, med Kjell Magne Bondevik, og med Åge Danielsen og hele pakka, og med Snorre Vikstrøm og hele gjengen, og Geir Liv Valla. Og så kommer jeg her, og så det bare stappa fullt, ikke sant? Det jeg føler litt sånn som i går, så snakket jeg med Aftenposten og Dagsavisen, og bruker en del tid på det. Men jeg gjorde det også forleden dag på torsdag når det var, og det kommer nesten ingenting. Altså disse journalistene, sånn at jeg kan bruke litt tid på dem, men det noe med at hvis jeg ikke har noe veldig dramatisk å si, så det sånn, de bruker deg selv som samtalepartner, altså. Jo, men altså, vi har et systemproblem, altså, jeg skjønner ikke hva... Jo, det veldig enkelt å løse. Altså, du har Hill-Marta her, som tar stortingsgruppe, hun tar AU, hun tar gruppa, hun tar styret. Så har du Martin der borte, som tar ledergreiene, og de må bare, og det fra i dag og frem til valget, så må Martin styre partikontoret på mer fullmakter og ta beslutninger, for Hill-Marta kjører løpet. Og da kan det hende at det ikke blir 100% beslutninger hele veien, blir 99%, men det får du leve med, for du skal ha tid til å kjøre mediene fremme og drive valgkampen. Jeg kusina til Kalle Erik. Og det som jeg vet Jeg dypt uenig med regjeringen når den sier at vi har råd til å gi 30 eller over 30 milliarder kroner i lavere skatt. Mest til de som mest har før.
Og så den neste dagen sier den at vi har ikke penger til å videreføre pensjonen. Arbeiderpartiet mener simpelthen det viktigere med god og trygg pensjon enn lavere skatt til de som tjener mest fra før. Det et grunnleggende velferdskrav, og vi velger trygghet framfor mer til de som har mest fra før. Du hadde en bra tale. Ja, takk. Du glemte sjøfolka, ja. Ja, sjøfolka glemte. Du hadde en bra tale. Kom et igjen. Ja, gjensett det. Hvis jeg bare kunne stole på det du sier. Ja, men du får stemme på det for å se, da. Ja, det som problemet mitt i forhold til politikere. At de veldig flinke til å snakke, og du snakker godt foran, det skal du ha. Men jeg litt usikker på om vi kan stole på det når det kommer til stykket. Ja, men det bedre å stemme enn ikke å stemme. Jeg stemmer bestandig, for det en borgerplikt, det skal du vite. Og så har vi fått til litt i landet her. Ja, det vet jeg også. Stå på! Nå drar jeg, Toril. Ja, men jeg må ha ett ord på morgendagen, bare sånn at du vet hvor du skal møte i morgen tidlig. Tror du jeg skal huske på det? Men jeg har begge mobiltelefoner. Jeg visste to med mobiltelefoner. Nei. Men de jo ikke her. Vi orker ikke en sånn runde en gang til. Nå tar vi det hele. Ja, sett deg ned. Ja, vel. Kanskje i vesken. Ja, kanskje. Nei. Jeg skiftet en jakke, kanskje. Den ligger hos Pia her nå, da. Har du fått ned Jo, Pia? de ligger hos Pia, begge to. Ikke sant? Ja. Her er den. Det den gamle. Det den gamle. Ja, det utmerket. President, jeg mener det viktig å peke på alle de mulighetene vi som nasjon har for å kunne være et godt land å bo i også i fremtiden. Med rundt 1000 milliarder kroner på bok, altså i petroleumsfondet, og mange milliarder i Nordsjøen, har vi et bedre utgangspunkt enn de fleste andre land. Og du ga meg et smil, som et fugl i vinterland. Ingen kan ta fra deg, fargen du viste meg. Om drømmen du bær ble sann, sommerfugl i vinterland. Store deler av fiskeindustrien i Finnmark sliter økonomisk, og Norges Råfisklag har de siste dagene stoppet mottaket ved 5 fiskebruk i fylket. De 5 anleggene Gamvik Fisk, Måsøy Fiskeindustri, Forskjell Fisk. Det som tristest med at alle småfiskerne skal bort. Når man tenker på det, så det jo jævlig. Men Svein Ludvigsen ordner vel veldig godt til for oss. Jeg vil jo si at Svein Ludvigsen jo den beste fiskeriministeren vi har hatt. De andre de har småpint oss, men han tar livet av oss med en gang. Så han veldig god. Han gjør det fort. Jeg ser frem til at det skal bli en forandring. Jeg har nå håpet på Fremskrittspartiet skulle komme til makta. Det har jeg nå stemt på i flere år. For jeg har jo fulgt med deres politikk. Men han Hagen, det har de jo alltid skubbet til sides, så jeg håper de ikke klarer det lenger. Jeg har veldig nøktern i forhold til hva vi greier å forutse. Jeg mener, og har veldig sterke meninger om hva Arbeiderpartiet kan fortjene. Og jeg synes vi fortjener oppslutning og tillit.
Og jeg har også sett at hvordan politikere og andre veldig gode i ettertid å forklare at det måtte gå slik eller måtte gå slik. Men så gikk det egentlig annerledes. Så derfor jeg spent. En grå, det sånn, sånn helt vanlig, sånn, ligner litt på det, sånn som står under der. Vet du hva det heter? Trillekoffert. Men jeg har flaks å få en i morgen. Men når kan den komme i morgen tidlig? Det bra. Han står på SAS. Jeg vet ikke. Men nå drar vi. Ja, vi nå... Er det bilen i stykker nå? Nei da, det bare litt på en dør. Her det bare å sette seg. Og det der altså laks fra elven her som villaks. Ja. Sånn, ja. Vær så god. Den går mot sola, den her. Ja. Hans eget bruk. Og det den ene bruket her nå, det går til skifterett. Det nest sist. Det på andre siden. Jeg snakker om SND nå, det har levert inn til skifterett. Herregud, altså. Hvor mange skjønner hvor det da? Ja, borte 20. Jeg har 4 stykker igjen. Men jeg skjønner hva, altså fordi de ikke får fisk, eller fordi de... Men når det sånn i en god del samfunn, så gir det oss grunn til å stille et sånn helt fundamentalt spørsmål. Og det det slik at vi vil som storsamfunn, som nasjon, at det skal bo folk i samfunnet langs Finnmarkskysten? Hvis vi sier ja på det spørsmålet, da må vi gjøre noe. Jeg blir nesten skremt av å se så mye som nå står. Og det gjør meg ekstra fortvilet, fordi at jeg vet at det disse fabrikkene, disse anleggene, jo det som årsaken til at disse samfunnene her de Og de har vært med på å gi Norge inntekter og arbeidsplasser, eksportinntekter gjennom årtier. Og det har skapt verdier, det har bygget landet, og nå står det stille. Jeg tror alle vet at det ganske vanskelig å få gjort noe, men jeg tror de håper at det noen som ikke gir opp, og at det skal være mulig å få til et samarbeid igjen med disse lokalsamfunnene, som Mehamn og rikspolitikerne. Men det ikke mulig å løse for Oslo alene, så må vi gjøre det sammen.
Jeg har sett en god del tomme anlegg som dette, men det er ekstra meningsløst. Absurd å se et så flunkende nytt anlegg stå tomt. Og så er det noen meter ut her, så er fisken. Altså rett utenfor døra, bokstavelig talt, så kommer fisken. Jeg tror at det er noe som er større enn menneske. Jeg tror det er noe vi ikke forstår. Evigheten, hvordan vi ble skapt, hvor vi skal. Jeg tror vi kanskje fortrenger hvor mye vi ikke forstår. Vi går ikke rundt og mediterer over de store, uløste mysterier i tilværelsen. Så fyller vi tilværelsen med andre ting, og så får vi ikke tid til å tenke over de virkelig viktige tingene. Hei. Hei, Larsen. Hallo. God morgen. Ja. Hei. Ny kampdag, ja. Ja. Det som egentlig er vår største utfordring nå, det er Fremskrittspartiet. Vi må gjøre det veldig klart at Fremskrittspartiet er et høyreparti. Og da skal vi si følgende, som er helt sant, det er at en stemme til Carl I. Hagen er en stemme til at Kjell Magne Bondevik fortsetter som statsminister. Stemmer du på Siv Jensen, så får du Valgar Svarstad Haugland, altså. Alle store bevegelser som har hatt så mye makt og innflytelse som vi har hatt, de må klare å forandre seg selv om det krever selvkritikk. Og det er alltid utfordrende. Særlig når du har så mye tradisjoner i veggene som det er her i huset. Politikkens vesen er jo alltid den at du er alltid på vei inn i en ny tid. Hele tiden. Ja. Men du må skjønne det, altså. Her vil jeg da si, kjære partileder, at her var min politiske vugge, altså. Kabelen, der lærte jeg å oppføre meg. For der fikk du beskjed. Vi må få tilbake bildet av gamle Albert igjen. Og
Og så skjedde jo det også, at dette med en trepartiregjering ga oss puff oppover. Så det er ingen vei tilbake der. Nei, ikke tilbake. Nå må valgkampen føres for at vi skal få en flertallsregjering. Og da blir det for han veldig vanskelig. Jeg er for det, altså, så er ikke det. Jeg ville bare høre ditt syn. Martin var faktisk mer for det tidligere enn meg. Jeg var, Martin er jo mer liberal overfor SV og Senterpartiet enn meg. Vi hadde ikke krefter til å klare det alene, sant? Nei, det er ikke noen sjanse. Var ikke sjanse. Vi er nødt til å ta den realiteten inn. Ja. Vi lå jo under 24. Ja. Men det vi fremfor alt ser, det er at vi har en tilslutt fra en ungdom som er skremmende. Ja. Vi er altså helt nede på 10-11%. Det er veldig forskjell på førstegangsvelgere, altså 18 år. Der er det 10%, eller altså... Ja. Men hvis man snakker om under 30, så er det vesentlig bedre. Så vi sliter... Ja, bare blir noen år eldre, så hjelper det med en gang. Altså, hvis vi ikke nå til denne valgkampen har noe som forteller den avgjørende skille mellom oss og de andre. Og vi må naturligvis få det avgjørende skillene på det som er positivt. Og det er denne forbannede regjering som ikke har fått disse tingene i gang på lengst. Ja, altså, det er en argumentasjon. Det er ikke sikkert at Arbeiderpartiet gjenvinner posisjonen som Norges største parti. Vi kan godt lide Venstres skjebne og være et stort og dominerende parti i noen 10 år, og så miste den posisjonen. Og det er klart at det er først hvis vi både vinner valget som parti og vinner valget med de 2 andre partiene og vinner regjeringsmakt, det er først da vi kan si oss fullt ut fornøyd. Men det er ganske viktig det første også, nemlig at vi gjenreiser Arbeiderpartiet og viser det i valg som den sterke kraften i norsk politikk og norsk historie som vi har vært og fortsatt ønsker å være. Kan du høre det bruser imot deg, denne sang som i dag krever svar? Kamerater, kamerater, det er frihetens forpost her nå. Vi skal bygge, vi skal trygge, vi skal verge hver fot av dets jord. Det kan godt være at vi skal starte med skap og dele, eller vi har bruk for alle. Greit det. La oss gjerne begynne der, så kan vi si til Jens, ok, Jens, du har 3 minutter, du er partiets statsministerkandidat, fortell oss hva du vil med Norge. Denne diskusjonen blir forvirret, for vi snakker på ulike nivåer. Altså, selvsagt skal vi ha den visjonen, men hvis du tror, det er mulig jeg misforstår hva vi diskuterer, men altså, hvis vi diskuterer det som skal sies og presenteres, da må det være noe som kan presenteres relativt kort type arbeid for alle. Stø kurs. Stø kurs er jo nærmest et latterlig begrep. Men det er jo det. Men alle skjønte hvilken visjon som lå i det. Alle skjønte at bak den visjonen Stø kurs, så lå det visjonen om et land som styres trygt og godt og arbeider til alle og orden i økonomien og sakte, men sikkert nye sosiale reformer. Vi har et stortingsvalgprogram for gjeldende periode på 36 000 ord. Det finnes jo ingen som har sett seg ned og lest det. De leser ikke kapitteloverskriftene i gang, ikke sant? Det er litt... Det er det vi har prøvd å gjøre her, oppfatter jeg. Og så sier vi med viss rett at ja, men vi må rydde opp i dette, for dette
vi sier for mange ting på en gang her. Jeg tror ikke at vi kan vinne et valg på noe som tradisjonelle sosialdemokratiske verdibegrep alene. Og det litt rettferdighet eller skape og dele. Den tida tror jeg litt over, altså. Altså, det som... Den ene kritikken... Det ikke noe farlig, jeg fikk bare krampe. Den ene kritikken det eneste kritikken jeg merker mot programprosessen, det at den for lav profil på verdiskapning. Arbeidsplasser skal bort ved Hydros aluminiumsverk i Norge. Styret i selskapet sitter i møte nå og kommer mest sannsynlig til å kvitte seg med rundt 800 arbeidsplasser ved aluminiumsverkene i Sunndal, Høyanger, Årdal og på Karmøy. Det står med en god del plasser i Norge som avhengig av en bedrift, som i Årdal. Og da nytter det ikke bare å nedlegge uten å få til noe nytt. Så disse omstillingene i denne plasser som Mo i Rana og Sør-Varanger, som jeg jobbet en del med selv av næringsminister, de jo grunnleggende sett gode eksempler på at staten og private jobber godt sammen og får til ting. Og da må vi sørge for at det skjer nå. Ja, hvis det du som skal gjøre det, kan ikke du gå frem igjen, så sier du at vår neste statsminister. Ja, det kan jeg si. Ja, kanskje du kan si det. Forhåpentligvis neste statsminister. Nei, ta vekk! Neste statsminister. Kjære årdøler, jeg veldig glad for å få lov til å være her i dag, og jeg her med stor respekt og stor takknemlighet for det Årdal står for. Det å komme til Årdal og være leder i det norske Arbeiderpartiet, det på mange måter å komme hjem. For det med dype røtter i denne type industrisamfunn at Arbeiderpartiet ble bygget, og vi skal ta vare på de røttene. Vi vet hvor vi kommer fra, og vi vet hva vi har å takke et samfunn som Årdal for. Arild. Hei. God dag. Hei. Så vet jeg at dette en alvorlig dag. Og det det fordi i dag har bedriftsforsamlingen i Hydro bekreftet vedtaket om å nedbemanne med 800 mann. Men det da jeg sier til dere at da kan vi enten sette oss ned, fortvile, gi opp og dyrke nederlaget. Eller vi kan reise oss opp, stå sammen og slåss for nye arbeidsplasser, slåss for å bevare arbeidsplasser og slåss for å sikre sysselsettingen i Årdal. Og vi skal gjøre det siste sammen. Vi skal slåss for arbeidsplasser i Årdal. God dagen, og takk for at du kom. Ja. Du æresmedlem. Ja, jeg trodde noe. Ja, men det bra. Ja. Takk for at jeg fikk komme. Arbeidersang, det lett, ja, siden jeg kom fra Høyanger i 1945. Ja. Og her gullmedalje for Reinkoll i 52 år tillitsmann. Det bra. Det veldig bra. Det bra med det, jo. Godt å komme, men nå må vi våkne. Denne forestillingen din her, så skal jeg melde meg inn i Arbeiderpartiet. Ja, det veldig bra, altså. Navn og adresse, så får du brev fra meg. Jobber du på verket, eller? Ja, men jobber i støperiet. Så går så det skulle sa. Ja, det helt vanvittig, altså. Det jo veldig usikkert. Det jo veldig mange som sikkert kommer til å flytte, ikke sant? Og det blir lite folk her, og ikke så mye å finne på, så du får jo mer sånn lyst til å reise selv, så
Det tenker jeg på å flytte. Det tenker jeg. Han såpass kompetanse og ansiennitet at jeg regner ikke med at jeg er blant de som kommer til å forsvinne, i hvert fall. Men han vet jo aldri. Når du ser på hvordan Hydro driver på, så virker det som de har en helt annen agenda enn å produsere metal her i fremtiden. Kan begynne å lure i hvert fall om det er kraften de er ute etter. Det kan jo hende det er en feil med slike lokalsamfunn som som knyter oss alt for sterkt opp til en bedrift, kan du si. Slik så nesten alt utenfor Hydro-porten nå er litt avhengig av hvordan det går her, klart. Det kan kanskje være litt korttenkt på det området, men det er nå bare slik så det blir. Se de der fjellskrentene her. Det er som Sunndalsøra, vet du. Sunndalsøra og Årdal er jo litt sånn like ting. Det er bare sånne avsidesliggende, nærmest nesten øde daler som plutselig blir store og kraftige industrisamfunn. Men du vet, selv i Sunndal, hvor de har investert 5 milliarder og jeg tror det er doblet produksjonen, i hvert fall kraftig økning, så nedbemanner de nå, vet du. For denne type industri blir jo stadig mer roboter, stadig mer mekanisert, så du produserer stadig mer med stadig færre ansatte. Yes. Ja, nettopp. Jeg var presentert av noen... Kanskje det Kristin hadde tatt alt og soppet. Takk. Nei, det jeg fortsatt er litt søkende og spørrende i forhold til, det er behov for felles, altså om vi skal synliggjøre mer felles eller ikke. Men basert på litt på samme tenkning, at ingen skal tvinges, ingen armer skal brekkes, ingen... Men det er klart man kan liksom jenke seg litt og strekke seg litt og prøve å tilpasse litt. Men da er det jo litt mer spørsmål om hva er funksjon. Hva er funksjon med å samle våre 3 stortingsgrupper? Ja, spesielt når det er journalister som på gang og spør på hva har dere gjort. Hva har dere gjort? Og da må vi si at vi har blitt kjent. Ja, det kan bare forsøke, altså. Legge fram forslag om samferdsel. Legge fram forslag om lov om erverv. Nå må jeg bare på det. Det er sånne saker vi helt sikkert er enige om. Men det er litt sånn regulerings... Ja. Det som jo kunne... Her finnes det jo flere. Det finnes muligheter. Det finnes jo for eksempel også en mulighet om at hvis vi vinner valget, så skal vi ta kontakt med KS, lage en forpliktende opptrappingsplan når det gjelder kommuneøkonomien. Det er kanskje den saken. Ja. Hvor vi legger frem noe felles. Hvor vi i hvert fall legger frem noe som er felles retning. Ja. Men det er saken. Men altså, det er litt dumt hvis vi har 3 milliarder, dere har Senterpartiet 6 og Senterpartiet har 10. Da er vi i midten, så nå får vi Ja, du skjønner hva jeg mener. Altså, det er ikke sikkert det jeg er. Så jeg mener, kommuneøkonomi er en veldig god sak, for vi burde jo gjerne bli enige. Så da er det bare spørsmål om hvor mye penger du har. Ja, du. Ja. Morning has broken like the first morning.
Den første kaffen, den er veldig god. Og nå er klokka 19 minutter over 8. De gode tidene blant annet i oljenæringen bidro til at staten i fjor tok ut et rekordstort utbytte på 18 milliarder kroner. Men det stopper ikke næringsministeren sitt ønske om en kraftig reduksjon av det statlige eierskapet. Det er ikke bra at staten eier 37% av Oslo Børs. Men stortingsvalget vil være avgjørende for de statlige selskapenes fremtid. For det rødgrønne alternativet varsler full stopp av all privatisering. Jeg skal si at politikk er viktig. Så skal jeg forklare hvorfor politikk er viktig. At politikk angår deres hverdag. Er det liksom sexy nok? Ja, jeg tror det. Takk skal dere ha. Det lykkeligste årene i mitt liv, det var de årene jeg gikk på videregående skole. Det problemet var at jeg forstod ikke hvor lykkelig jeg var før etterpå. Fordi det var en tid hvor jeg lærte mye, opplevde mye, ble kjent med nye mennesker, og hadde veldig mye frihet. Jeg var egentlig ganske alvorlig, jeg hadde veldig langt hår, og lette etter meningen med livet, og spilte et skuespill som het Mens vi venter på Godot. Så jeg var nærmest en filosof, men skjønte ikke hvor godt jeg hadde det før etterpå. Men jeg skal prøve å holde et foredrag om hvorfor politikk er viktig, og at politikere faktisk driver med ting som har betydning. Jeg selv satt i regjeringen til Gro Harlem Brundtland, og da husker jeg vi hadde enorme debatter. Fordi at Gro var for at det skulle bli gratis p-piller for tenåringsjenter. Det er det også på Elverum, er det ikke? Men dere bryr dere ikke om sånt? Nei. Og det var et salig rabalder, altså. Fordi noen mente at når Gro Harlem Brundtland og den regjeringen som sa at det var Grete Berg og sånn, gikk inn for gratis p-piller, så ville det liksom stimulere til for mye seksualaktivitet. Det ble liksom for enkelt. Poenget mitt er ikke å si at dere skal være enige med meg i at det er riktig med gratis p-piller. Mitt poeng er bare å skjønne at det er et politisk spørsmål. Og så kanskje noen som mener at nei, det blir for mye lettsindighet av det. Vel, da får det være for å fjerne det. Men det er politikk. Det er viktig. Også for gutta, skjønner du. Det var en annen sak. Nå skal du være med i AUF, eller? Nå så lurte jeg på om du kunne skrive litt tekst. Ja. Om du kunne skrive til Per Tony. Til Per Tony. Altså, lykke til på oppkjøringa. Sånn, ja. Velkommen, da. Det er en glede, altså. Ja. Takk. Det er bra. Vær så god. Ja, ha det bra. Jeg tenkte jeg skulle diskutere litt med deg, da. Ja, du skulle det, ja. Om ulv- og rovdyrpolitikk. Ja, er du mot ulv? Ja. Men vi må ha noe rovdyr her, vet du. Det er greit, det, men vi kan ikke ha så mye rovdyr som vi har nå. Men da har vi skutt 5 stykker, jo. Ja, men det er jo nesten ikke en ulv igjen. Ja, nå får jeg meie deg, gutt. Nå får jeg meie deg. Vi må ha en ordentlig rovdyrerstatning. Ja, men her i Elverum. Ja, er det mye ulv her, da? Her, ja. Ingen av de 5 ulvene som ble gitt jaktlisens på i Hedmark ble felt i løpet av helgen. 40 jegere fra Østerdalen har jaktet sammen på en ulv i Stor-Elvdal. Jegerne har sett ulven, men ingen klarte å felle den. Har jeg noen unger ute på tunet og jeg får se ulven fra tunet, så er det ikke langt til børsa.
Her har ulvene hygget på familiemedlemmet vårt. Det er ingen tvil om. Kanskje jeg finner de siste lemningene av bikkja nede i hullet der. Her er det grøvi. Her fant jeg at en bit til av familiemedlemmet vårt. Fryktelig snill hund var. Og jeg kunne ha vist fram huet til bikkja, men jeg synes det er så bestialsk at det er egentlig ikke noe å vise fram. Det er ikke noe moro i det hele tatt. Man kan jo selv tenke seg med sine egne hunder, sine egne beste venner, hvis det kommer noen og bare spiser den opp. Kom da. Sommeren mistet vi omtrent 50 i løpet av 4 uker på utmark. Glomma som er grensa, den går langs jordkanten ned på her. Så i praksis er det blitt umulig det, men vi har ikke areal nok til å beite innenfor gjerdet. Og der, Jens, må dere lære dere en ting. Dere må kjempe, akkurat som vi som elsker Distrikts-Norge arbeidsplasser våre, som er så dumme at vi driver med dette fortsatt. Tror dere må innse det at nå må noen ta politikere innrømme at de må kjempe for oss. Vi kan velge, enten kan vi mene at det bare er liksom fritt fram for rovdyr. Da kan vi glemme utmarksbeite. Ellers kan vi si at rovdyr, det skal de ta vare på i Afrika. Så der skal de ha løver og slanger og sånn. Men i Norge, som har det så fattigslig vanskelig, så har vi ikke mulighet til å ta oss av rovdyr. Jeg mener at vi er nødt til å finne vi er nødt til å greie å balansere de hensynene mot hverandre. Ja, vi er spente. Erstatningsordningen er vi vel enige om nå, da. Erstatningsordningen har vi et forslag på. Ja. Og så er det jo da ulven og bestandsmålet som vi bare konkluderer på. Altså antall ulv. Kjernen i dette er egentlig 3 eller 4 ynglende ulvepar. Det er det som gjenstår. Ja. Og det er klart at hvis vi da skulle gå opp til 4, som da vil være en økning i forhold til dagens, så ville det bli veldig vanskelig for oss i Hedmark som parti, og jeg som er fra Hedmark, som nesten har blitt skutt fordi at de helt tatt er for ulv. Og med gruppa, ikke sant, hvor det er 8 som ikke vil ha det i hele tatt, så er det heavy altså, for å si det som det er. Men det vi gjør uansett, da, vi går for 5 mindre bjørn, sant? Vi går for 4 mindre jervepar, og så Finnmark, ja. Og da kan du fordele jerven mye mer, altså det er positive elementer. Så jeg mener at den ulven, altså, den må vi ha, altså. Tyngdepunktet på våre sterke synspunkter ligger på hver vår side, ikke sant? Vi har sterke synspunkter på miljøsiden, vi har også deres synspunkter. Du har jo fått mye på miljø her. Jo, men jeg kjenner jo miljøbevegelsen veldig godt, og vet hva de mener om hvis vi kutter 5 bjørner, eller kutter 4 jerver. Så sier de at SV er med på masseslakt av jerv i Sør-Norge. Men det jeg mener vi må veie opp mot det, er jo på en måte hva er alternativet. Og det er jo da regjeringens opplegg med noen små justeringer. Og jeg mener jo at den pakka vi her nå har vært enige om er en veldig god pakke, som på en måte forener både miljø og næringsinteressene på en veldig god måte. Og ikke minst det som Døv var opptatt av i går, og at Arbeiderpartiet og SV kan faktisk bestemme denne saken og vise at vi greier å være sammen. Da foreslår at dere tar en time-out, eller tar så dere ringer litt, altså hva som helst, og så kan dere, skal vi si klokka 12, eller? Ja, det skal jeg. Så det er ikke med å avsløre hele pakken. Du må bare spille inn det med 3 og 4. Jeg gjør det hvis. Når du vil. Ja, ikke sant. Hvis de nå kommer tilbake og sier at det er helt håpløst å gå 3, så må jeg spille inn det som er siste. Men da må det være det. Punktum. Sånn at de er ikke noe særlig villige til å gå ned på jerv og bjørn, da.
Men kan nøye seg med 3 ulv. Men du vet, det å ikke få ned noe jerv og bjørn ikke noe heldig. Så derfor har vi prøvd å strekke oss på ulven da. Og det fjerde at det blir brudd og ikke en avtale. Ja, og da det spill. Jeg vil ringe opp Kristin Halvorsen. Skal du snakke med henne i telefon, eller vil du at hun skal komme opp? Komme opp. Ja. Jeg må prøve å bli enig. Men da må vi gå ute, så blir det først. Ja. Skal jeg gå ut, og kanskje vil du ha alene? Ja, først kanskje alene, ja. Så du må være med. Du må prøve å få den til. En ulv ble påkjørt i Groruddalen i går. Det svært sjeldent at ulv oppholder seg i dette området, sier førstekonsulent hos fylkesmannen Torgeir Isdal. Jeg kan ikke huske at det har blitt observert ulv så nært Oslo sentrum de siste årene. Men jeg synes det der ikke... Den bra. Det? Ja, vi må bestemme oss. Nå? Det går ikke an å bruke så kort tid på sånt. Altså, mitt poeng at dere kan velge de 3-4 beste. Men poenget at jeg tror det er litt fag, altså. Men jeg stemmer på det bildet med opprettet og slips og hvordan han smiler. Ja. Jeg har ikke noen bedre forskjell enn å få tak i Kjetil Try. Så spørsmålet rundt disse her, om du synes om dem. Jeg synes ikke de var så bra. Nei. Jeg synes disse var veldig ålreite, men om det er de som skal være på den plakaten, vet jeg ikke riktig. Nei. Det er det beste alvorlige bildet av han. Men jeg tror ikke han skal stå med dressjakke og åpen skjorte, altså. Og hvis han skulle først ha dressjakke, så måtte han ha slips. Nå ser han ut som en prest, liksom. En prest? Og så skal de ha forside på nytt flertall og brosj. Er det valgt nå som slager? Er det? Ja, det er egentlig det realiteten gjort. Dette sier jo ikke noe om politikken. Nei. Det sier bare noe om at vi vil ha et nytt flertall. Interessant, liksom. Og så kan man si at det er helt greit det, så kan man si at da gjør man nytt flertall til noe viktig. Er det her vi bor, eller? Ja, inngangen er borte. Det er faktisk ofte lettere å sitte på skrivebordet i Oslo og være veldig radikal og ha veldig sånne djerve planer. Men når du skal ut og møte folk og se dem i øya, så blir det ofte med nyanser og forbehold og kompromisser. Og sånn kan du si at politikere bør gjøre færre kompromisser og være mer tøff og rene. Men på den annen side så er jo mange av de kompromissene vi gjør, er jo et resultat av at det er mennesker det handler om, at du må ta hensyn til dem og Først vil jeg si at jeg er glad for å være her, og så må jeg si at det er jo sånn at det er en endring i programmet. For vanligvis er det preken 10:30.
Men nå det først tale for dagen med meg, og så senere klokka 12, så det preken med Jon Lilletun. Og da poenget at da jeg et slags oppvarmningsband. For Jon Lilletun. Og det jo sånn på store rockekonserter, så liksom varmes det opp før de store stjernene. Så nå det da litt oppvarmningsband. Nå skal jeg slutte å tulle. For nå skal jeg si noe alvorlig, i hvert fall noen minutter. Fordi en av de store utfordringene vi står overfor i vår tid, det at stadig flere mennesker tenker at politikk, det bryr jeg meg ikke om, samfunnsengasjement, det bryr jeg meg ikke om, jeg stemmer ikke, jeg melder meg ikke inn i parti, jeg vil ikke sitte i kommunestyret, og i høyden så sitter jeg og ser på Holmgang som en sånn slags gladiator-underholdningsprogram. Og da tror jeg vi som politikere, vi som har viet ikke bare litt av vårt liv, men liksom hele vårt yrkesaktive liv til dette, vi må noen ganger stoppe opp og tenke gjennom hvorfor driver vi egentlig med dette? Et av de problemene vi har i dag jo at selv om vi har det materielt ganske bra, så har vi jo åpenbart problemer med å fylle tilværelsen med innhold. Altså, det noe med vi har masse å leve av, men vi har ikke så mye å leve for. Og det en som heter Tage Erlander, som var svensk statsminister i en årrekke i Sverige, han sa at politikernes oppgave det å lage dansegulv. Og de skal være store og flate og fine, men så må menneskene selv danse de livene de selv ønsker å leve. Hei. Hei. Hvis jeg kjøper valbiff, holder den seg? Kan jeg få den i noe is, eller? Jeg ikke hjemme før i kveld, vet du. Eller du her? Hvor lenge står du her? 5. Ja, nei, jeg ikke tilbake. Da må jeg kjøpe noe. Du skal få is plenty. Ja. Så du betaler ikke med... Jeg har bare 200 kroner. Nei, det går ikke med kort her. Nei, nettopp, men da skal jeg ha valbiff for 200 kroner. Det 1,8. Tar jeg det? Skal du ha mer enn det? Ja, se. Jeg skal ha for 200 kroner. Har du ikke valbiff i Otto? Nei, ikke så fin som her. Du har en varm god fiskekake. Fiskekaker, ja? Nylaget fiskekake. Ja, det ser veldig godt ut, da. Har du noe mer penger, eller? Ja, jævlig god. Det er fisk i det der, vet du. Ja. Oslo, der har du ikke fiskekake. Nei. Sånn, dette veldig snilt. 200 kroner. Sånn veldig bra. Takk for det. Takk skal du ha. Ha det. Ja, nå har jeg mat. Valbiff. Det kjempegodt. Oljefondet ble opprettet i 1990, og da var det tomt, 0. Og har noen sagt da at vi skulle passere 1000 milliarder 10 år etterpå, så hadde ingen trodd det. Og det et uttrykk for et veldig stort felles ansvar vi har tatt i Norge for å forsøke å bruke disse pengene på en forsvarlig måte. Som ingen andre land har greid. Det i hvert fall veldig mange eksempler i verdenshistorien på land som får store inntekter
og som så ødelegger mer enn de greier å skape med dem. Rødgrønn pengebruk, slutt på gode tider, skattelette. Det som vel også som jeg tror er ekstremt viktig at dere banker gang på gang, jo det at dere sier at dere ikke skal heve det generelle skattenivået. Nei, men da kommer han kanskje spørre sånn, kan du garantere det, Stoltenberg? Jeg tror jeg må svare ja på det. Ja, det tror jeg jo. Jeg bare liker aldri sånne svar garantere. Nei. Fordi jeg liker aldri, altså sannheten at man bør liksom alltid være litt varsom med å garantere noe som helst, for det er alltid hva som skjer. Men altså vi har ingen planer, har ikke tenkt til, men det er bare at det ikke noe rom for noen kompromisser, eller noen nyanser. Hvis du får det spørsmålet, så blir det liksom, så du litt fanget i det. Ja. Og jeg har sagt det før. Hva? Og jeg har sagt det før, så jeg kan ikke... Jeg føler vel egentlig også det, at jeg føler på den garantien, jeg har sagt det. Jeg har det. I Holmgang. Ja, jeg har sett det andre steder også, og liksom har sagt at vi kommer ikke til å heve, vi skal ikke heve det generelle skattenivået, ikke det du sier? Men så sier de da at, nei, men hvem det som kommer til å få høyere skatter da? For det betyr jo ikke at ikke noen får høyere skatt. Er det de som har de høyeste inntektene. Hva en høy inntekt, Stoltenberg? Nei, det de som har store aksjeinntekter. Det kan vi si. Nei, ja. Nå lyver jeg litt rann. Altså, de som har de høyeste, altså sånne der millioner i lønnsinntekt, kan sikkert måtte betale noe mer. Ja, men det jo... Jeg tror det. Det liksom ikke 350 000 og sånn. Nei. Jeg tror det er kjempesmart hvis disse folka hos deg nå bruker litt tid på, for hele valgkampen, å finne alle de eksemplene rundt i kommunene. Altså på barnehavene og svømmebassengene og kirken, holdt jeg på å si, og skolene som mangler og mangler og mangler. 80 milliarder av oljefondet har dere brukt. Hva har dere brukt alle de pengene til? Dere kutter arbeidsledighetstrygden. Hvem det som har fått glede av de pengene? Og hvem det som har fått glede av det dere skryter sånn at det går så godt i Norge? Hvem har fått glede av det? Bortsett fra folk som i utgangspunktet har det veldig godt fra før. Jeg tror det, altså. Nå vil jeg ha besøk. Ja, velkommen. Hei. Kom der. Hei, Olav Akselsen. Ikke helt sånn. Hei. Takk for sist. Hei. Takk for sist. Velkommen hit. Hjertelig takk. Du får sette opp her. Jeg skal gå ut, ja. Hei. Sett deg, Kjellin. Tidligere store så ble Aker kanskje siste året og Kjell Inge Røkke oppfattet som litt sånn finansakrobat, for å bruke det uttrykket. Har du fått lov til det? Hva? Har du fått lov til å bruke det uttrykket? Nei, det står ikke om. Hjelper ikke. Men det vi prøver liksom å markedsføre oss, det at vi skal være et ledende norsk multiindustrikonsern. Vi skal være vel respektert, men vi skal være... Det har sagt den samlede børsverdien av selskapene per i dag ca. 26 milliarder. Du kan si at den finansielle situasjonen jo mye sunnere enn det var. Vi sliter fortsatt litt på Seafood, at vi føler at vi har for mye gjeld der. Det klart det veldig tøft for norsk konkurranseutsatt industri å konkurrere med Kina, selv om at råstoffet fraktes fra Barentshavet ned til Kina og tilbake igjen til Europa. Hvor mange båter har dere som fisker og leverer i Norge? Da har vi 12 trålere i drift. Vi har 18,5 lisens. Når du sier lisenser, det kalles det 18 kvoter? 18 trålerkvoter. Ja. Men målet å øke det til 30 kvoter, og det vi går inn på, så øker vår andel til 30 kvoter. Og vi har langsiktige ambisjoner på vegne av norsk fiskerinæring, og derfor så har vi realitetsvurdert et prosjekt som heter Westfish. Det involverer jo blant annet Mehamn. En ting å være på et gammelt fiskebruk. Det skjønner jeg på en måte kanskje ikke går. Men å være på noe så stort og så flott og så moderne som det i hvert fall framstår som, hvorfor det ikke mulig å få lønnsomhet ut av en fabrikk som da staten har vært på å finansiere, som på en måte du helt sikkert kan få relativt billig fordi det et konkursbo. Det en leveringsforpliktelse med noe fisk. Det litt fisk, men den fisken kanskje ikke til fabrikken på rette tidspunkt. Fabrikken har ikke kontroll på fisken. Det som skjer i dag at de trålerne som har leveringsplikt, de melder inn, til en viss grad spekulerer de med å melde inn fangsten på et tidspunkt de vet at bedriften ikke har råd til å ha måten, og kan de selge til noen som har høyere pris.
Forholder vi oss ikke til leveringsforpliktelsene, selvfølgelig ta fra oss kvotene. Spring og ta dem. Vi ønsker det, for det vil gjøre at våre konkurrenter blir seriøse. Og så da striden som da gjenstår, det om du skal kunne ha disse kvotene tidsbegrenset eller ikke. Og vi som har vært, og i grunnholdning, veldig positive til den politikken som Arbeiderpartiet har ført, vi nå på kollisjonskurs de luxe. Når båten begynner å bli betalt for, så skal vi miste kvoten. Eller filetanlegget skal få mindre tilgang på fisk. Det ikke mulig, det. Hvem betaler huset sitt på 18 år, som filetarbeider i Hammerfest? Han gjør jo ikke det. Så da skal vi si, nei, beklager Gudrun og Knut, da må dere gå nå, for dette har Skjøtt Pedersen bestemt seg for. Etter 18 år så skal det ut. Det går jo ikke det. Det fungerer jo stort sett sånn at det blir forlenget da. Ja, men vi kan liksom gå til en bank og si det, vet du. Nei, vi kan ikke gå. Vi kan si nei, vi skal finansiere huset over 30 år, men vi avhengig av Skjøtt Pedersen etter 18 for han forlenger det. Det går ikke det. Og den prinsipielle begrunnelsen for det jo at man redd for at man utvikler seg i retning av et islandsk system, hvor man eier en andel av den nasjonale kvota, og hvor myndighetene for så vidt kan mene hva de vil, men hvor rederne på en måte styrer alt det. Det du sier, maksimal profitten, gjør det dere vil i 18 år, og så driter vi hva som skjer etter 18 år, for da har vi tatt vekk livsgrunnlaget. Og det ikke det som langsiktighet langs kysten, for kysten har blitt drevet av kortsiktig profitt, mangel på langsiktig støyerevne, og vi sier vi trenger langsiktighet, og langsiktighet i måten vi agerer på, og hvordan politikken skal regulere oss. Vi ikke interessert i 18 år. Hvis dere får 18 år, så dere ikke interessert i å gå inn i Mehamn? Ja, men jeg vil frarøve Mehamn retten til å leve etter 18 år. Hei, Jenser. Hei. Hei, hei. Hei. Er det kaotisk? Ja, litt. Litt mer... Men her det hvalbiff. Ja. De hadde jo hver sin middagslag i dag. Ja, vi hadde. Så det var sånn liste på kjøkkenet. Hvem som laget middag hvilken dag. Men jeg var veldig god på fiskeboller i hvit saus, med karri. Men det som var den ypperste var spagetti med kjøttsaus da. Det var min rett når jeg var 13, 14, 15 år. Og det var jo nød som drev dem, for ellers så ble det ikke noe mat. Det sant. Nå skal vi spise hvalbiff, Torvald. Ja, altså, dette flott. Min generasjon, jeg synes alltid jeg har vært så flink hjemme. Men det var for å hjelpe Karin. Mens våre barn og Jens tar ansvar selv. Og det ganske stor forskjell. Begynner du tidlig om morgenen, eller får du noe? Nei, det har vært ganske ett, altså. Ja, det vet du. Har du fått med nynningen hans? Han nynnet jo fra han var liten, vet du. Ja, da han var liten, så stabbet han rundt og nynnet. Akkurat på samme måte. Det ser jo godt ut. Ja. Det godt, det her. Og kjempegodt. Ja. Det var helt nydelig, altså. Men... Jeg er veldig sulten, topp måltid. Det vi leser om svært ofte, det jo om folk som spesielle. Altså, du skal ikke være
A4. Men det noe jeg har lært i livet, da, for å snakke litt høytidelig, så det at det mange, mange flere mennesker som strever etter å leve et vanlig liv. Altså det å leve et vanlig liv ikke noe selvfølge. Mine drømmer for hvordan det skal bli nå fremover, det var når jeg var 15-16 år, og kjørte rundt på gata og plukket opp folk for at de skulle jobbe. De spurte ikke om de hadde utdannelse. Men i dag så må man på arbeidskontor og stå i kø, ikke sant? Så det blir mer og mer klienter, sosialklienter og trygda og sånn. Man må ha papirer og papirer og papirer for å få seg jobb. Men den gangen så spurte man om man visste foran og bak på en spiker, så fikk man jobb. Drømmer, så det mer sånn dagdrømmer, og det sånne dagdrømmer at jeg ikke har press lenger, at jeg ikke har ansvar. Og hyggelig tilværelse hvor jeg har tid til alt jeg i dag ikke har tid til, og hvor det orden. Politikere en omstridt person, så det vil alltid være mye kritikk, mye negative ting, og du må tåle permanent press. Kritikken mot forsvarsminister Kristin Krohn Devold blitt forsterket. Og vi spør, hvem har egentlig ansvaret for milliardunderskuddet og rotet i Forsvaret? Og kritikken av forsvarsministeren urettferdig? Carl I. Hagen, hvor nært vi et mistillitsforslag mot Kristin Krohn Devold? Det vil ikke jeg spekulere i, men når det gjelder økonomistyringen, så det jo antegnelser fra Riksrevisjonen 2001, 2002, ikke godkjent regnskapet 2003. Vi trodde det var i orden i fjor, da fikk kontrollkomiteen brev fra Arbeiderpartiets ledelse og representanter i kontrollkomiteen og forsvarskomiteen har blitt spurt om å stille opp i kveld, men ingen ønsker å delta i debatten. Det saklig grunn til mistillit, så dør Der kommer Hvorfor skal dere ha møte? Vi skal drøfte selvfølgelig arbeidet i kontrollkomiteen. Drøfter dere også eventuelt mistillitsforslag? Når vi drøfter den kontrollsaken jeg har i kontrollkomiteen, men jeg fortsetter at Kjell eller jeg sier noe etterpå, for det mye rydder og ordentlig i det. Marit? Jeg ser at det sprengstoff i 2003-regnskapet. Det å ikke få et regnskap på i underkant av 30 milliarder godkjent året etter, det var så vidt det ikke ble mistillit i Stortinget i kontrollkomiteen for 2002, det alvorlig. Men jeg må si at slik Carl I. Hagen har utviklet denne saken, så den i ferd med å bli parodisk også i media. Media helt hysteriske. Jo, men altså, vi kan sitte her og pukke på formaliteter, men det foregår jo en kamp om virkeligheten der ute, som 1 million eller 600 000 mennesker ser. Og når statsråden velger å stille og forsvare seg og skape et virkelighetsbilde som et helt annet enn det vi har, så det ikke kostnadsfritt å la være å delta. Altså. Vi tilhører en bransje hvor det å formidle ting til folk faktisk en viktig del av jobben vår.
Og det det første spørsmålet vi må stille oss når vi skal vurdere hva vi skal gjøre. Har vi tillit til at denne ministeren I stand til å bringe økonomistyringen I Forsvaret og få til en overordnet styring av Forsvaret I fremtiden? Per I dag så har jeg ikke hørt noen ting som tyder på det. Saken at vi helt på bristepunktet. Særlig Hagen det, men også alle andre som på en måte på denne siden av streken, helt på bristepunktet når det gjelder å opprettholde troverdigheten, hvis man ikke går løpet ut. Sannheten jo den at hun har jo ikke tillit, men på grunn av den politiske situasjonen så vi låst og kan ikke gjøre det som nødvendig. Og det det som alle ser, men som ingen kan si, på en måte, eller som ikke... For hun har jo ikke tillit, du hører det jo rundt bordet her. Derfor det jo veldig alvorlig, ikke sant? For at man sitter og kan ikke få gjort noe av politiske hensyn, og det som jo gode nok, ikke sant? Men som en veldig kattepine, altså. Vi sitter I en saks, det det vi gjør. Og det altså sånn at vi har et press på oss nå ute. Jeg har sagt at det umulig å ikke forskyve den når vi nå har en ny høring. Carl I. Hagen har sagt den skal ikke forskyves I det hele tatt. Hvis vi har tenkt å fremme mistillit, som vi forberedt på kan ende I regjeringskrise, så må vi I hvert fall ha drøftet med Martin og selv om det på en... Jeg mener de for beslutning kan tas I gruppa om det. Men jeg mener samtidig at... Men da snakker du om telefon med disse andre sentrale? Jeg har ikke tenkt ordentlig nok gjennom, men jeg er bare ekstremt opptatt av at vi har en saksbehandling som hvis vi tar omstridte beslutninger, at vi har legitimitet og forankring. Jeg trenger tid, dere trenger tid til å tenke, til å resonere. Jeg ikke sånn at du bare skrur på maskinen og så bestemmer du det. Det jo prosesser. Og drøfte med Jens. Og passe på å drøfte med Jens, snakke med Jens, trøste Jens. Og så styremøter, trøste de andre. Og så konkluderer vi da endelig med det. Så da har vi datoer som vi sikre på at vi komfortable med. Og avklaring på ditt nivå, det får du gjort I løpet av de her, sånn som Carl I. Hagen og disse folka, de tilgjengelige. Men ikke sant, mitt poeng at jeg har jo ikke noe mulighet til å avklare noe som helst med dem før jeg har avklart med oss selv. Nei, det skjønner jeg. Jeg kan være ganske besatt av en oppgave og vie meg veldig til den. Problemet at jeg da blir ganske lukket for andre ting og ikke så flink til å lytte til andre enn akkurat de som gir meg råd om den ene oppgaven. Særdeles kritikkverdig. Er du med på den? Ja, hva er du har vært statsminister, hadde du tålt det? Hvis vi bruker så sterke ord som særdeles kritikkverdig, det ikke bare en måte å følge opp det på? Jeg tror Bondevik lar Kristin Krohn Devold sitte, men hvis han velger da på det grunnlaget, eller hvis Kristin Krohn Devold eller han på det grunnlaget velger å tolke som mistillit, da det deres problem. Ja, akkurat. Nettopp. Da vi enige om det. Jenny. Hei. Alene. Hei. Vi hørte på radioen i dag morges at alle fylkesrepresentantene støttet deg på hvis du ville gå til mistillit. Ja. Men det vil du ikke, for nå det like før valg. Det litt dumt å få regjeringskrise. Jeg synes velgerne skal skifte regjering I valg. Ja. Og ikke at det nødvendigvis skal skje en ny sånn krise I Stortinget. Så det beste om vi får
at velgerne gir oss et nytt flertall. Her kom jeg ut første gangen I Pinsa 1974. Min første leir, og jeg har vært på Utøya hver eneste sommer siden 1974. På 70-tallet så husker jeg spesielt Hurdal AUF, ikke sant? Noe som het Birtavare AUF. Og Hurdal AUF, de hadde noen voldsomme fester og kom, riktignok bare fra Hurdal bort til Akershus, men det var en helt annen verden, det var en helt annen kultur. En liksom Frogner og Skillebekk som var min barndom da. Og min oppvekst, og Rusløkka fritidsklubb og Hurdal, det var to veldig forskjellige verdener. Men jeg trivdes med de folka, ikke sant? Og det som felles, det jo den veldig sterke troen jeg har på at vi gjør ting bedre sammen enn hver for oss. At mennesker sosiale individer og avhengige av hverandre, og derfor troen på fellesskapet. Enten de bitte små fellesskapene som I et telt her på Utøya, eller som I en eller annen fagforening eller borettslag, eller for den saks skyld I en familie, til de litt større fellesskapene I en bygd og en kommune. Jeg føler at jeg var statsminister veldig kort, og jeg var det en veldig krevende tid for Arbeiderpartiet og for politikken, og for meg selv. Så jeg føler at det veldig mye ugjort, og jeg føler også at etter 4 år med borgerlig mindretallsstyre så det enda mer som skal gjøres, og det haster. Ja, det jeg veldig klar. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know. Så får en rose her. Takk skal du ha. Vær så god. Skal jeg stemme på deg da? Og det veldig hyggelig, sø. Ja. Ha det. Vær så god. Tusen takk. Det fint å bruke stemmerett. Hei. Her kommer en rose fra Arbeiderpartiet. Ok. Da får dere ha det bra. Midnight wave for all my time. You're forever on the go. Through the circle, fast and slow. I know. Og når det da flere arbeidsløse og flere som støtt ut av arbeidsmarkedet, da har vi en regjering som siden fornøyd. FN sier jo faktisk at vi blant verdens beste land å bo. Jeg har sagt at vi verdens beste hvert år samarbeidsregjeringen har styrt. Vi misfornøyd. Vi vil aldri si oss fornøyd når antall ledige biter seg fast på et høyt nivå, og stadig flere mennesker støtes ut av arbeidslivet. For Arbeiderpartiet arbeid for alle fortsatt jobb nummer 1, og derfor vi ikke fornøyd når ledigheten på et høyt nivå. Den skjorta med og de klærne mine ligger I bagen bak, det selvfølgelig. Ja. Hvis du stopper opp nå, så løper du bak og slenger den bagen her, Jan Erik. Så får jeg på meg den buksa. Det helt komiker. Sånn, hvis jeg bare får på meg noe av klærne, Skal du skifte skjorta også, eller? Ja. Og skoene de der, eller?
klar. Jeg trodde at du nå... Men merker du I hodebunnen når folk stresset? Ja, veldig. Nei, jeg en overraskende lite stresset. Altså. Ja. Men det sånn som I går hadde jeg helt fri og trente masse. Og det blitt helt sånn. Jeg har aldri vært sånn veldig treningsmenneske før, men nå det ikke, altså... Jo, jeg begynte å bli veldig opptatt av det. Det store flertallet har jo mye bedre råd nå enn for 10 og 20 og 30 år siden. Men desto verre for de som ikke får ta del I den velferdsutviklingen. For jeg tror at det på en måte kan være lettere å ha det litt trangt når mange har det trangt, enn å være de få som har det trangt når flertallet har det veldig bra. Har du den? Jeg tror jeg har det inne, altså. Brosone. Brosone. Offensiv. Ja. Ikke la angrep stå ubesvart. Nei. Ta igjen. Jeg vet ikke hvor det passer, men hvis du klarer å få inn en eller to sekvenser med glimt I øyet, så det bra. Men du må bare kjenne på at det stemmer, altså. Det ikke, det sånn... Det noe med temaet som gjør at det vanskelig. Ja. Fattigdom og eldreomsorg eller velferd ikke det enkleste. For å begynne med deg, Stoltenberg, hva det som så gærent med Bondevik-regjeringen? Det kommer til å være det første spørsmål. Og man vil ikke ta nevne noen temaer eller noe, bare får vi en Bondevik-regjering eller Stoltenberg-regjering? Hva det som så galt på Bondevik-regjeringen? Altså, det at den regjeringen har misbrukt historiske muligheter for Norge. Forskjellene øker? Norge har hatt større inntekter enn noen gang før. De har brukt de store pengene på skattelette til de som har mest fra før. Jeg har den. Du hadde en før I dag? Ja, jeg har den. Nei, det ikke noe problem. Jeg vet hva jeg skal si. Trenger vi en ny regjering, eller den vi har mer enn bra nok? Får vi det bedre med Stoltenberg enn med Bondevik? Det det vi skal diskutere her I kveld. Og hva det som så gærent med Bondevik-regjeringen, Stoltenberg? Det at den har misbrukt historiske muligheter for Norge. Aldri har Norge hatt større inntekter. Aldri har vi hatt en regjering som har brukt mer penger. Likevel øker forskjellene. Antall fattige øker. Det en god nok grunn til å skifte ut regjeringen 12. september. Litt øyeblikk får du sjefen. Nei, men ble det for mye fistel, og det var et par ganger jeg følte at det ble litt sånn hektisk. Men jeg fikk også et par innlegg jeg var veldig fornøyd med, som var rolige om at dette var de store utfordringene I vår tid, og at antallet eldre vokste. Jeg føler jeg flere ganger fikk sagt noe fornuftig, ja. Hvordan føles det? Dette en viktig handling. Det den viktigste vi gjør I demokratiet vårt, å stemme. Skal vi ta det her? Det bra sånn... Dersom denne dagen ender med at du skal ta over roret, du klar for det da?
Ja, det er jeg. Jeg har jo nå jobbet i 4 år for å erstatte dagens Bondevik-regjering med en flertallsregjering. Så hvis jeg ikke var klar for det, så hadde jeg jo ikke burde stilt opp slik vi har gjort. Da er det Olav Gran Olsen, NRK. Så rykk litt unna. Ja, vi tar den i ro. Vi skal få... Da er det NRK. Olav Gran Olsen. Mr. Stoltenberg, are you the next prime minister of Norway? Hvis vi vinner dette valget, så er det jo egentlig helt ufattelig i forhold til at man vet hva god økonomi og at Norge går så suser og sånn. Men det eneste urolige følelsen jeg har er at jeg skjønner ikke helt at ikke vi ligger på et par og 30 på morgenen. Nei, men det gjør vi jo kanskje. Ja, kanskje. Egentlig. Dere har stått på stand, vært på husbesøk, deltatt i debatter, delt ut roser. Stekt vafler. Nei, men det stryker det vaffelgreiene litt rart særlig hvis de sender det direkte på TV. Ja, og delt ut roser, ja. Alt dette har vært med på å sikre mange... Sikre Arbeiderpartiet tidenes beste valgkamp. Nei, da vil Håkon ringe med en gang. Glem det. Framgang Arbeiderpartiet ligger an til å få skyldes innsatsen fra tusenvis av mennesker. Punktum. Dere har gjort en fantastisk innsats. Tusen takk. Nå må jeg begynne å kle meg. Nå har jeg blå skjorte. Hva syns du om det? En blå skjorte 3 dager på rad. Det tror jeg han sier. Nei. Ingen som tenker på det. Pluss RB og Kystpartiet i tillegg. 33. Er det sant? Prosent? Ja, det er på norsk alder. Men det er meg Nå har vi 2 målinger som... Nå kommer den opp med lyden. Wow. Nå kommer den ut. Jeg vet bare én ansvar for lyden her. Lyden der. Arbeiderpartiet 32,2%. Det er framgang på hele 7,9%. Dette vil altså gi rødt flertall, 86 mandater til de rødgrønne alternativet, 83 til det blå. RV får ingen mandater, SV får 18, det er tilbakegang på 5 mandater. Høyre 27 mandater, det er en tilbakegang på hele 11 stortingsrepresentanter, mens Fremskrittspartiet får 7 flere enn det de har i dag, og rykker inn med en tropp på 33 Fremskrittspartirepresentanter. Men altså, gutter og jenter, det blir en lang kveld. Viser det 90-79. Det der er jævla viktig. Nå er seieren i boks! Fader, du og jeg. Og når tror du vi kan vente oss
altså at partilederen og statsministerkandidaten kommer ut til den store forsamlingen her? Når valgresultatet optimalt klart, hvis det mulig å få det til. Hvis ikke så må vi komme før debatten i NRK og TV 2 begynner. Så går du rett til venstre, og så går vi bort. Ja. Ja, Jens, er det den nye statsministeren som kommer nå? Aker Seafoods overtar fiskeindustrianlegget til Nordic Sea Mehamn AS for 8,6 millioner kroner. Aker Seafoods vil bygge opp et mottak for ferskfisk i anlegget. Ordfører i Gamvik, Roger Hansen, også fornøyd med at en avtale nå i boks. Det klart at det vil jo medføre at man får optimismen tilbake når Hjørnesteinsbedriften igjen begynner å fungere. Og du ga meg et smil, sommerfugl i vinterland. Ingen kan ta fra deg fargen du viste meg, om drømmen din der ble sann. Sommerfugl i vinterland. Man født til en ting. Så skal man få lov til å begynne med det på en måte. Den har vi. Her står vi bare ute og fryser, ikke sant? Det er bare tull. Jeg står og venter på at en mann skal komme inn av den døra. Det er bare tull. God morgen, ja. Du stråler i dag. Ja, i hvert fall føler meg opplagt og uthvilt og klar. Sånn er det med den. Ok, takk skal dere ha. Jeg har klart å samle partiet. Og få et klart budskap. Altså for å fjerne all støy. Vi er så flinke til å skape støy og oppmerksomhet om andre ting, men jeg greier å skape oppmerksomhet om det som er budskapet vårt, og få fram viktige politiske skillelinjer og veier. Nærmest et verdivalg, altså, i den forstand at jeg tror mange ikke sitter og tenker på den enkelte sak, om det skal være 3 eller 0 milliarder kroner i skattelette, men de tenker på at her er det noen som vil ha fellesskap og tro på fellesskap og rettferdighetstanken, og det greier vi å mobilisere på. Det gikk veldig fint på Slottspark.
Velkommen, statsminister. Tusen takk. Regjeringsråd. Jeg hilser på Morten Rød, Justisdepartementet. Ja, Jens Stoltenberg, kan du si hilse på deg? Velkommen hjem igjen. Ja, det godt å se deg. Ja, hei. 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 Takk skal du ha. Det å være statsminister, det er en underlig blanding av ensomhet og mange mennesker tett rundt deg. Enten det er rådgivere eller sjåfører eller vakter eller forværelse eller andre som gir meg råd, som hjelper meg, som er noen av de dyktigste menneskene i Norge. Men samtidig så er det en ensomhet i den forstand at til slutt så er det ofte bare jeg som skal bestemme meg. Når det er uenighet, da. Og det er ensomt.
'Cause you know I'm gonna miss you when you're gone. Wish I